Ja, da vil jeg på vegne av legeforeningen ønske dere alle sammen velkommen hit i dag. Dette en gledens dag, men også en veldig spennende dag. Dette åpner nå for en ny fase, en ny utvikling i legeforeningens elektroniske verden. Og noen vil føle at dette veldig spennende, noen har jobbet lenge med dette. Vi startet i 2005, så ble en liten nedleggelse av aktiviteten, eller en slowdown, før vi igjen startet opp ganske hissig i 2006. Og siden har da noen jobbet ganske intenst med dette, ikke minst de siste ukene. Så derfor, de føler nok at dette ekstra spennende, men dette et viktig område for oss. Og min korte versjon av min side der hvor medlemmene treffer seg selv og sine egne interesser. Så med disse ord vil jeg ønske Torunn, vår president, velkommen til å åpne min side. Vær så god. Takk skal du ha. Jeg lurte på om det kom til å være noe sånn bånd og saks her, da. Ikke virtuelt engang. Kanskje ligger der inne på min side og venter på å bli åpnet. Dette jo utrolig spennende. Og det som skjer i dag jo på bakgrunn av en lang historie. I hvert fall tilbake på midten av 90-tallet, hvor enkelte entusiaster prøvde å si at kanskje også legeforeningen burde ha en side på nettet. Enkelte andre mente at det var da helt unødvendig. Og det rart å tenke på at det faktisk ikke veldig mange år siden. Nettsiden fikk vi, og det tror jeg de fleste har vært veldig fornøyde med at vi har. Noe annet hadde vært helt underlig i dag. Så kom vi da frem til 2004 var det vel i Loen. Da hadde vi hatt nettsidene lenge, og medlemmene våre, som glad i å være på nett, la jo da frem i Loen at her burde kanskje også legeforeningen nå bli litt modernisert med hensyn til nettsider. At vi ikke bare hadde en nettside hvor vi kunne gå inn og finne informasjon, men hvor vi også hadde mulighet til å gå inn og bruke den interaktivt. Først og fremst så tror jeg man tenkte på at man skulle kunne gå inn og rette mailadresser og telefonnummer. Alle som har prøvd å bruke nettsidene våre vet jo at det sånn at medlemmene har en sånn tanke om at forsidene, de ordner opp og alt holdes oppdatert om deg selv på nettsidene. Sånn det nok ikke, så det kjempefint, tenker jeg, for legeregister også, at man kanskje får mulighet til å rette opp der. Men så gikk jo da tankegangen videre og utviklet seg til bare å være et sånt sted hvor du kunne rette opp data om deg selv til å bli det som nå skal presenteres i dag, min side. Og da skal ikke jeg gå inn på alt som kan gjøres der, men det har jeg skjønt etter hvert at jeg ikke lite, og det har vært nedlagt et stort arbeid for å få det på plass. Det har vært jobbet på tvers av alle avdelinger, og det har vært jobbet i hvert fall de siste dagene, tror jeg trygt jeg kan si, dag og natt. Det har vært stor spenning, tror jeg, blant sentralstyret, vet jeg helt sikkert, og blant dere som her også sikkert, og ikke minst blant medlemmene. Så det store pilotprosjektet, det kommer jo egentlig nå da, når vi får tilbakemeldingene og sikkert videreutvikling av min side. Ja, da tror ikke jeg at jeg den eneste som spent på å se nå, i stedet for å høre mer lovord, selv om jeg synes de så velfortjente at det må vi bruke litt tid på. Så jeg vil særlig få rette en takk til Stine. Hvor du, Stine? Der, hei! Stine, Anne Toril, Mathias. Mange som har bidratt og dratt lasset her, men jeg synes det var litt hyggelig at vi kunne få særlig gi en liten applaus til disse tre akkurat i dag. Ja?
Før vi overlater til Stine og vise oss litt om hva vi nå har I vente, så det noen flere som jeg har lyst til å takke også. Og det første sentralstyret. Fordi sentralstyret tok sjansen I 2007 på å satse på dette prosjektet, og det var ganske svært. Det svært økonomisk, det egentlig første gang Legeforeningen satset veldig stort økonomisk på et nettbasert produkt, for det andre det var veldig mye entusiaster og frivillig arbeid I starten og startet ganske smått. Så takk til sentralstyret som både tok sjansen og har vist tillit og tålmodighet I denne fasen. Og så takk til de andre som har jobbet med dette som ikke har sittet innom huset. Først deg, Olav Arne, som var veldig viktig for oss for å få dette prosjektet rigget, som det nå heter, på moderne språk. og sånn som det skal være, og så til alle dere I Logica. Det har vært et sånt prosjekt som dette, ikke bare et sånn vi bestiller og dere leverer prosjekt. Det veldig mye et samarbeidsprosjekt, og veldig mye noe som blir til mens vi går. Og det har vi gjort ganske lenge nå, litt lenger enn vi egentlig hadde ønsket oss, men nå vi I hvert fall her. Og vi gleder oss veldig, og Stine, kan ikke du komme opp nå og vise oss?